Da tenker jeg vi begynner. Velkommen til Naturbasert zone. Jeg heter Line Barkve og jobber som forsker i NIVA, og er en av de som har gleden av å være med å arrangere Naturbasert zone. Så først litt praktisk informasjon før vi går i gang med dagens foredrag. Og jeg kan også si at vi tar opp foredraget og innleggene, og de legges ut på nettsiden vår i etterkant. Naturbasert zone, det er en webinarserie som vi arrangerer en gang i måneden, stort sett på torsdager mellom 11 og kvart på 12, som handler om naturbaserte løsninger og blågrønne løsninger og tema som knytter seg til det. Vi her deler både forskere og konsulenter og forvaltere relevant kunnskap og eksempler. Og temaene de strekker seg bredt, både fra land og vann og fjell og fjord, urbant og mer landlige strøk. Så her tar vi gjerne også imot innspill hvis det er noen som har ønsker til tema eller har lyst til å presentere selv. Og med det så skal vi over til dagens tema. Det er restaurering av myr og våtmarker. Og dagens foredragsholder, det er Paul Martin Eid. Han har jobbet også mange år som prosjektleder for restaurering av nettopp myr og våtmark i Miljødirektoratet. Nylig begynte han i Sweco som fagspesialist for naturrestaurering der. Han skal ta oss med på en liten tur som handler om nettopp restaurering av myr og våtmark i Norge. Vi får også et skråblikk ut i verden. Og har dere spørsmål, så kan dere gjerne skrive det i chatten underveis, og så tar vi en runde med spørsmål til slutt. Og med det så vil jeg gjerne gi ordet til deg, Per Martin. Vær så god. Ja, takk for det. Du hører meg greit. Vi hører deg. Ja. Ja, tusen takk for muligheten da, til å fortelle litt om det jeg har jobbet med i en 10-års tid i Miljødirektoratet, og nå skal fortsette å jobbe med i Sweco. Så mye av det jeg skal vise er jo selvfølgelig ting jeg har gjort i Miljødirektoratet, og så av praktiske eksempler. Og så skal jeg da som sagt dra det litt videre, og så skal vi kikke bitte litt på det som gjøres internasjonalt. Jeg viser en del bilder. De fleste er tatt av meg, og hvis de ikke er tatt av meg, så er det kildeenvist. Ja, så vi begynner med å hoppe rett inn i myra. Og det her bildet her, det viser fantastiske kringlemyr i Vestfold. Og den er delen av myr, altså myra er fredet som naturreservat. Den delen vi ser her, den er 5 000 til 6 000 år gammel og er dannet av en avsnørt meanderbue i Numedalslågen. Men som stort sett alle myrer i lavlandet i Norge, er også denne myra påvirket av inngrep. Og jeg tør faktisk våge den påstanden at vi har nesten ingen urørte myrer av litt størrelse igjen i lavlandet i Norge. Men det skal vi se litt på etterpå. Her kan dere se hele myra. Den biten dere så på forrige bildet er delen av myra som var i sør-øst med de små kjerna. Og så kan dere se i vest så er den påvirket ved at det har vært torvuttak, og i nord er den også grøfta og påvirket. Og nærbildet til venstre viser også hvordan et torvuttak ser ut etter at det er ferdigdrevet og forlatt. Og det her er jo et sterkt påvirket myr, og litt av jobben min det har da vært å restaurere myr som ser ut som det her. Det her er i det området her, som er det store klimautslipp og lite økosystemtjenester igjen da. Vi skal se litt videre. Hva vil det si å restaurere myr? Og hvorfor er det helt tatt noe som heter det? Er ikke naturen ekspert på å restaurere seg selv? Har vi gravd et sted og lar det stå, vil jo skogen og naturen fort komme tilbake, og stedet gror over etter noen år igjen. Det er riktig at naturen har en unik evne til selvreparasjon. Likevel er det dessverre ikke slik at naturen alltid klarer å selvreparere seg tilbake til opprinnelig tilstand. Og ofte er vi avhengig av å komme tilbake til, eller i hvert fall i nærheten av opprinnelig tilstand, for å få tilbake økosystemtjenestene som vi ønsker.
Overser dere drenerte myrer som har tatt litt ulike retninger etter dreneringen. Begge myrene kraftig endret, og det er i særlig grad de hydrologiske forholdene, som dere kan se, som varig endret. For myr og våtmark økosystemtjenestene knyttet til hydrologien, og vi nødt til å reversere inngrepene for å få tilbake de opprinnelige hydrologiske forholdene. Det vil ikke skje av seg selv. Slik kan det se ut før og etter en hydrologisk restaurering av myra. Grunnvannstanden satt tilbake til opprinnelig nivå, eller så nær opprinnelig nivå som vi har klart. Det vil si at vi har gitt naturen de fysiske forutsetningene den trenger for å reparere seg selv. Over tid vil hullene vi ser gro igjen, og myra vil svelle, eller altså ese, ettersom den fylles med mer vann, og vil etter hvert bevege seg mot et sted nærmere den naturlige suksessjonsfasen enn den var før restaurering. Målet å tilbakeføre myra til sin opprinnelige utviklingsbane, altså sett i forhold til suksessjonen, og det da i tråd med prinsipper for økologisk restaurering. Økosystemtjenestene vil komme på plass etter hvert som naturen selv reparerer området. Et annet eksempel på restaurering av grøfta myr, men litt annen teknikk enn på det forrige eksempelet. Som dere ser har vi lykkes godt med å løfte grunnvannstanden, også i denne myra, som ligger ved Kornsjø i Østfold. Legg også merke til resultatet i skogproduksjon på bildet til venstre. Innsatsen lagt ned i grøftingen har neppe svart seg økonomisk i virkesverdi. Det altså den skogen som vokser mellom grøftene på den midten nederste bildet, eller bildet til venstre. Ja, så skal jeg vise et eksempel fra Korusputten i Finnemarka nord for Drammen. Og her har vi en flyfotoserie som gjør at vi kan se helt fra upåvirket tilstand i 1965, og videre til nylig drenert i 1978. Så har dreneringen fått virke noen år når vi kommer til neste flyfoto, som i 2025. Og hvis dere kikker litt godt på de bildene, så ser dere at skogen har tettet seg noe, men ikke så veldig mye. Og i bunn og grunn så har ikke det her skapt så mye ny skog eller så mye nytt virke, som jo har vært motivasjonen for veldig mange av de her grøftene som gjort i norsk natur. Så ble den her restaurert i 2021, og da kan dere se at vi har fått åpnet igjen myra. Det ikke så ulikt bildet fra 1968. Det ser litt fuktigere ut i 1968, og det tror jeg skyldes at det tar noen år før myra på en måte tar til seg alt vannet, sveller, og de naturlige prosessene kommer i gang igjen. Det er store endringer i vegetasjonsforholdene på de her drenerte myrene. Og den er endret fra en fuktkrevende flora til mer tørketålende planter. Og korvdannelsen som da foregår i myrene her, den stopper opp når vi endrer vegetasjonen. Det fører da til at de grøfta myrene har langvarige karbonutslipp, altså karbondioksid, metan og lystgass. Dette er gasser som naturlig i gassfluktuasjon i en sånn myr, men ved å drenere så endrer vi gassbalansen, og det fører til netto karbonutslipp. De trærne som kommer opp av disse myrene som følge av dreneringen, de klarer på langt nær å kompensere for gassutslippet som dreneringen har ført til. Det det flere forskningsresultater på nå. Ja. Kort om hvordan foregår restaurering av myr og våtmark. Det altså en hydrologisk restaurering. Og det gjør vi for at naturen skal kunne reparere seg selv. Byggematerialet masser som vi finner på stedet. Vi tar som regel ikke inn noen byggematerialer i det hele tatt. Torvmasser brukes til å tette kanaler og lage demninger. Det lite torv, brukes andre tilgjengelige masser. Teknikkene som brukes tilpasses massene som tilgjengelige.
og karakteren av de hydrologiske påvirkningene på våtmarka. Så det aller viktigste er i våtmarksrestaurering er å gjenopprette de hydrologiske forholdene. Dersom dette ikke er på plass, vil restaureringen ikke lykkes. Dernest kommer reparasjon av vegetasjon, enten naturlig eller med starthjelp. I arbeidets gang forsøker man så langt som mulig å ta vare på restvegetasjon og strukturelle elementer som kan fremskynde reetablering av naturlig vegetasjon. Hovedprinsippet er å tette alle drenerende kanaler med torvmasse fra myra. Som dere ser her. Målet er å løfte grunnvannstanden opp til overflaten av myra, eller like under overflaten. Ny grunnvannstand etter tiltaket, det bør ligge ca. 10 cm over eller under overflaten på myra, sett under ett. Dette kan kanskje høres ut som en enkel oppgave, men det er ikke alltid det. Og som filmen illustrerer, så har vi kraftige krefter som vi jobber imot, og som vi ønsker å jobbe med. Så målet er å jobbe med vannets krefter på en positiv måte for å få et stabilt og robust våtmarkssystem i fremtiden som vil holde på vannet. Hindre videre erosjon og fungere flomdempende, og sørge for at karbonet som ligger lagret i denne myra forblir liggende. Vi var litt uheldige med den dagen her, men sånn er det jo. Når man holder på ute, så er det ikke så godt å programmere været. Men det her ble en vellykket restaurering, selv til tross for, jeg vil si, veldig utfordrende forhold som vi jobbet under. Det her er fra Tveitvann Naturreservat, like nord for Kristiansand. Vi går videre. Ja. Så det her, bildet her er fra samme område, og det går fint an å få det her området tilbake til myr. Den som er litt oppmerksom ser steiner i bunnen av grøfta, nærmest oss i bildet, men der hvor maskinen står er det mange meter dype myr, så her er det store mengder torv lagret. Og i stedet for da at myra står drenert og slipper ut karbon og karbondioksid og klimagasser, så har vi da klart å heve vannstanden. Så de viktigste økosystemene vi får fra myra, det er da lagring av karbon, økologisk funksjon for flora og fauna, som har fått sine leveområder kraftig redusert de siste 70-80 årene. Og i tillegg til det, redusert avrenningshastighet, altså økt markfuktighet og mer stabilt tilsig til omgivelsene. Med andre ord, naturlig flomdemping. Dette er et annet eksempel på restaurering av et våtmarkssystem. Her er et senket kjern og grøfter rundt kjernet. Dette er på Kongsberg. Prosjekter som dette krever mye planlegging. Man må gjerne ha flere turer ut i marka på befaring, og det tar tid å få et helhetlig inntrykk av hva som er gjort fra før, og hva som må til for å restaurere dette tilbake. Restaurering av natur er et eget, ganske komplekst fagfelt, og det er behov for å lære opp flere i faget. Det er ikke et fag man bare kan lese seg til, her er det praktisk erfaring som også gjelder. Det tar derfor en stund å lære opp nye til å planlegge og gjennomføre arbeid som det her. Og det skal jeg komme litt tilbake til senere om. Ja, har vi kontroll? Hva vet vi om hvor mye grøfter det er i norske myrer? Jeg nevnte jo i stad at jeg mener at mer eller mindre alt vi har av myrer i lavlandet er påvirket mer eller mindre av grøfting og drenering, eller også utbygging selvfølgelig. Det er antatt at ca. 30% av myrene i Norge er drenert eller påvirket, og de ligger jo da tydeligvis i lavlandet. Når vi ser på Miljødirektoratets datasett fra 2016 som viser grøfter i myr i Norge, så ser vi at disse stort sett befinner seg i lavlandet. Samlet lengde på grøftene i datasettet er 45 000 kilometer. Denne dreneringen har pågått i godt over 100 år, men skjøt fart i gjenoppbyggingen etter krigen. Og jeg tror ikke det er noe annet, bortsett kanskje fra flatskogbruket, som har forandret norsk natur så mye som denne omfattende dreneringen av myr og våtmark.
Da kan vi zoome litt inn i datasettet og se hva det gir oss. Her ser vi en skyggerelief på digital terrengmodell fra Statens kartverk. Og det er lett å se grøfter, og vi kan se myra som ble vist fram litt tidligere, altså der jeg hadde fire forskjellige flyfotoer. Det er myra litt til høyre for midten av bildet. Som vi ser har ikke Miljødirektoratets modell klart å fange opp alle grøftene, hverken de som er i myr eller de som er på torvmark tilgrodd med skog. Vi kan derfor slå fast at 45 000 km med grøft i norske myrer er et ganske så lavt anslag. I tillegg til dette er mange arealer med torvmark ikke kartlagt som myr, men som skog. Dette kan for eksempel være myrer som har kommet så langt i sin suksesjonsfase at de er overgrodd med furuskog. I disse tilfellene vil torvlagene ligge tykke under myrskogen, men ved for eksempel planlagt utbygging vil områdene framstå som fastmark. Ofte går planleggingen av arealbruk svært langt før man faktisk kommer seg ut i marka og forstår at man har med dype myrer å gjøre. Og som et resultat av dette blir myrer bygget ned på grunn av den dårlige kartleggingen. Nå skjedde det en feil her. Skal jeg se om jeg finner tilbake til... Mistet vi noen bilder? Vi ser. Er vi på igjen? Ja, det ser bra ut nå. Det ser bra ut nå, ja. Ja. Jeg kan bare se at jeg var riktig, ja. Ja, nei, men da har vi sett litt på omfang av drenert myr. Da kan jeg nevne at Norsk institutt for naturforskning, de er i ferd med å bruke kunstig intelligens for å kartlegge grøfter i myr. Og her ser vi resultatet. Foreløpig resultatet av det ser ganske bra ut. Og det her er virkelig en oversikt som vi trenger da, for å kunne både prioritere arbeidet og forstå omfanget av det. Men det her kommer Nina til å komme med mer om etter hvert. Så det her er gjengitt med tillatelse fra Ulrika Jansson i Nina. Ja. Et viktig spørsmål er om vi trenger å bry oss om de her grøftene i myrene. Spiller det noen rolle, og spiller det noen rolle om vi bygger ned enda litt mer myr? La oss se på karboninnholdet i myr sammenlignet med andre økosystem. Her har vi da tropisk regnskog. Det her er da karboninnhold per hektar. Og til høyre så har vi karboninnholdet i gjennomsnittlige myrer. Jeg er fra Storbritannia, men vi kan regne med at dataene gjelder også her i Norge. Som vi ser så er det bare 30-40 cm med myr. Det tilsvarer karboninnholdet i tropisk regnskog. Og når vi da vet at de aller fleste myrene våre er mye dypere, så sier det en del om karboninnholdet. Denne studien fra 2020 viser at rask gjenfukting av drenerte torvmarker reduserer klimaoppvarmingen. Dette til tross for at restaurering av myr vil øke metanutslippene den første tiden etter restaurering, og er noe vi må ta hensyn til da når vi restaurerer myr. Så anbefalingen her er jo revet all. No, en mørkeblå der. Kan se. Så det er klima på drivet da, som de grøfta og drenerte myrene gir. Men det her er på verdensbasis. Litt om hvor mange meter grøft som så langt er tettet i Norge. Grunnen til at vi opererer med antall meter grøft er at det finnes ikke noe særlig godt anslag på arealet som er påvirket. Så da er det litt enklere å måle grøftelengde. Men arealet er betydelig. Jeg sa 45 000 kilometer, og så langt er det tettet 430 kilometer. Og det er da siden prosjektet startet i 2016-2017. Så det går, ja, det er på tide å oppskalere, tenker jeg. Det er da tettet i snitt 72 kilometer per år.
Og med det tempo vi holder på nå, hvis vi har et mål da om å følge de internasjonale anbefalingene, så vil vi ha tettet halvparten av grøftene i Norge om 309 år. Si litt mer om hva som skjer når man grøfter en myr. Det her er bildet her. Og den stolpen, den fra England, Whitsley Mare i England, som dere ser der nord for London. Denne myra skulle dreneres og dyrkes opp. Og kun toppen av stolpen synes over myra i 1848, når den ble satt ned. Myra ca. 6,6 meter dyp, og ca. 4 meter av stolpen nå over bakken. Så da altså myra synker sammen ca. 4 meter. Som en tommelfingerregel kan man regne med at dyrka myr synker ca. 2,5 cm per år. Dette skyldes både sammensynkning på grunn av lavere grunnvannstand og nedbrytning av torva. Til slutt man nede på underliggende mineraljord, og hele torvmassen brutt ned. Denne dyrkingsformen fører med andre ord til store klimagassutslipp. Ja, og så har det vært litt debatt om restaurering av myr har noen hensikt for å dempe flom. Dere så jo kart i stad over som et minimum av hva vi har av grøfter i Norge i myr. Og det studiet her fra 2023 viste en reduksjon på 49% i, altså en 49% reduksjon i flomtoppen ved måling før og etter restaurering. Tittelen taler også sitt tydelige språk. Restaurering av torvmark øker vannlagring og demper nedstrøms flomtopp, men garanterer ikke en umiddelbar reversering av langsiktig økohydrologisk nedbryting. Og det også min erfaring. Ofte torvlagene sterkt påvirket av en drenering som har virket i mange år. Vannlagringskapasiteten redusert og må gjenoppbygges. Konduktiviteten i de påvirkede lagene av myra også sterkt endret, noe som fører til økt vannekvastighet i akrotelmen, altså i det øverste laget av myra. Så åpenbart vil det ta en del år for naturen å reparere virkningen etter mange tiår med drenering, og vi kan ikke forvente at den økosystemtjenesten som da flomdemping representeres her ved flomdemping tilbake på kort tid. I hvert fall ikke i full effekt. Ja, litt kort om hva som skjer internasjonalt. Internasjonalt så skjer det svært mye på naturrestaureringsfronten. Både restaurering av myr og våtmark, men også restaurering av all slags annen type natur. Verdens største konferanse for restaurering av myr ble holdt i Antwerpen i september i år. Og der fikk vi høre om en rekke store prosjekter både i Europa, Asia og Amerika. Så det skjer mye og brukes en del, god del penger, og også næringslivet faktisk inne. Coca-Cola var der og holdt et foredrag. De ønsker å restaurere myr og våtmark nær sine anlegg, som en slags for å øke bevisstheten, og som en kompensasjon da, for det grunnvannet eller det vannforbruket de har ved sine fabrikker. Så det var litt artig. Vi kan se litt på det Skottland gjør. Skottland har et veldig ambisiøst program når det gjelder å restaurere myr. Og her er til høyre annonsen for et kurs de skal holde for å utdanne folk som egentlig gjør den jobben jeg har gjort i 10 år. Vi skal se her hva de skriver. The Scottish government has a target to restore 250,000 hectares of degraded peatland by 2030. However, there is currently a shortage of people with skills in peatland restoration, with a fast-growing sector requiring an additional 1,500 skilled people over the next few years to meet the country's ambitious climate targets. Og for å sette det
arealtallet inn i en sammenheng, så har vi da i Norge så langt fra 2016 restaurert ca. 900 hektar med myr og våtmark. Og vi kan anta at behovet er like stort i Norge som i Skottland. Skottland er vel egentlig et mindre land enn Norge. Vi har omtrent like mange mennesker. Og restaurering av myr og våtmark er ofte ganske ukontroversielt. Det er restaurerer gjerne arealer som ikke er produktive, ikke egentlig gir noen andre økosystemtjenester, men er ødelagte. Produserer egentlig ikke skog, men fører til store klimagassutslipp. Så det her synes jeg er, ja, det er litt tankevekkende da, at vi satser såpass lite i Norge, og at våre naboland satser såpass mye. Og så kort, hvor stor er bevisstheten rundt økosystemtjenestene fra myr og våtmark? Og da gjorde jeg litt sånn kvasi-vitenskap, og kikket på klimautvalget 2050. De kom jo med en rapport på over 300 sider ganske nylig, som var, og den har vært debattert en del, blant annet fordi de ønsket å stoppe både oljeleting og etter hvert oljeutvinning. Men når vi tenker da på naturbaserte løsninger, så gjorde vi et lite ordsøk, og her ser vi hvordan de har da vekta. Det sier jo noe om hvordan klimautvalget vekter de ulike naturbaserte løsningene, i hvert fall de jeg har søkt opp her. Og som vi kan se, så er de 10 ganger så mye mer opptatt av skog enn av myr. Så jeg tenker vi har en liten jobb å gjøre da, på å opplyse politikere og beslutningstagere og de som satt i det her utvalget kanskje, om at det finnes flere gode naturbaserte løsninger for å imøtegå klimaendringen enn bare å satse på skogen. Skogen er viktig, men det er også ganske viktig å stanse utslippet fra alle de myrene som nå er drenert i Norge. Yes, det var det jeg hadde. Jeg kan anbefale folk som har lyst til å sette seg inn i det her, og begynne egentlig med, det finnes en rapport fra Miljødirektoratet med en plan for restaurering av myr og våtmark, men hvis man ønsker å utvide og tenke litt naturrestaurering i det store, så vil jeg anbefale å gå inn på Society for Ecological Restoration. Det skal også bli lagt ut en link til de. Og der kan man sertifisere seg, sånn som jeg har gjort, eller man kan i hvert fall gå inn og ta nytte av en veldig stor bank med ressurser, eksempler og muligheter for å knytte kontakt og sende spørsmål til folk som har jobbet med det her veldig mye lenger enn vi har i Norge. Naturrestaurering har vært et fagfelt i ganske mange år i en del andre land, og som vanlig så er det mye å hente på å kikke ut av Norge, så det kan jeg anbefale. Yes, da var jeg ferdig. Er det noe? Ja, det er masse spørsmål. Tusen takk på Martin for et veldig fint foredrag. Mange engasjerte, mye spørsmål i chatten, så vi kan begynne litt. Og så er det også mulig å rekke opp hånda hvis man har lyst til å stille spørsmål selv. Men kan begynne litt rent med det praktiske, så var det noen spørsmål til noen av de bildene du viste. For eksempel, det ene er om det blir felt noen trær under restaureringen. Du viste to bilder, og det ene der er jo myra allerede ganske åpen, og det andre er om det blir kjøreskader når dere holder på der ute, om ikke typ torvet er utsatt også for det da. Ja, det er gode spørsmål begge to. Når det gjelder trevirke som står på myra, så felles det i stor grad, for det må man for å komme fram til på en måte de grøftene som man skal grave i da. Den blir jo heltetta, og det er et relativt omfattende gravearbeid. Trær som ikke står i nærheten av grøftene kan kanskje stå, men da har du gjerne andre betraktninger, som at man ønsker å åpne myra med tanke på for eksempel fugleliv og sånne ting. Og også som jeg sa, så
så motvirker egentlig ikke de trærne som står på den myra, de klarer ikke å kompensere for det klimagassutslippet som myra gir ved å være drenert. Når det gjelder kjøreskader, så er ikke det et problem. Vi må kjøre gjerne plater, treplater eller annet, eller ha veldig breie belter, og en del av entreprenørenes på en måte arbeidsinstruks er at det skal ikke være kjøreskader. Så alt det blir fjernet. Det fine med å kjøre med gravemaskin er at du kan reparere veldig godt etter deg, da. Så det er bare oppfølging av at oss som er ute og leder prosjektene og til selve entreprenørene. Så det blir veldig fint. Ok, så bra. Og dette er også ting du var inne på, men du har kanskje sluttet å utdype litt med hvordan blir kvaliteten på restaurert myr i forhold til opprinnelig tilstand. Det er det ene, og det andre er dette med den tilbakevendende myras flomdempende effekt. Du hadde jo en fin slide på det, men spørsmålet er, hvis vannstanden er høy i myroverflata, hvordan har myra da en flomdempende effekt? Men det er kanskje hvis man sammenligner restaurert myr og ikke restaurert myr. Jeg vet ikke om du har lyst til å utdype på de to. Hva var det du sa først? Det første er hvordan kvaliteten på en restaurert myr er i forhold til en ikke restaurert myr. Da. Det kommer jo an på hvordan man holder på, men... Vi kan begynne med det. Altså kvaliteten på, hvis man sammenligner med referansetilstand, altså en urørt myr, så er vi ikke tilbake dit før etter mange ti år, kanskje. Men man bør begynne etter 3 til 5 år og se resultater og respons i vegetasjonen, da. Men det er helt klart langsiktig. Her har det stått drenering og virket kanskje i 70-80 år, og da tar det en del år å nærme seg naturtilstanden igjen, da. Når det gjelder det med flomdemping, så går jo det på at vannet ikke kan hurtig skyte ut i vassdrag gjennom kanaler, men må renne gjennom terrenget. Altså gjennom, det er ikke noen kanaler, ikke sant? Det må sno seg gjennom terrenget, og i tillegg så har myra en sånn, altså den virker som en svamp egentlig. Så i tørre perioder så står den jo og fordamper vann, og når det da kommer regn, så har den evnen til å suge opp ganske mye før det begynner å plipple ut i andre enden. Jeg vet at det her har vært ganske mye debattert, og noen har jo sammenlignet myra med en flate asfalt, men etter å ha jobbet med det her i 10 år, så har jeg veldig problem med å akseptere den måten å se på en myr på, altså modellere det som en hard flate. Det er det ikke. Men jeg tror heller, samtidig som det er sagt, så tror jeg ikke myrene hadde klart å stoppe for eksempel flommen vi hadde med Hans her da, i sommer. Det er ikke de ekstremtilfellene, så da er det nok andre tiltak i tillegg, tror jeg, som vi må tenke på. Bra forlengelsen av det, så er det spørsmål om det gjøres for- og etterundersøkelser i sånne restaureringsprosjekter. Hvordan gjøres det i så tilfelle? Ja, det gjøres noe. Det gjøres en kartlegging av vegetasjon da. Gjennom noen sånne ganske enkle vegetasjonstransekt som gjøres før restaurering og etter for å se, på en måte dokumentere effekten. Da. Det kunne vært gjort veldig, veldig mye mer. Grunnen til at det ikke har blitt gjort i det prosjektet til Miljødirektoratet, det er jo rett og slett ressurser. Da. Vi er jo utrolig få som jobber med det her i Norge. Så prioritet, sånn som vi har tenkt, det er produksjon av restaurert myr. Og at det er det aller viktigste. Og så kan man dytte på mer overvåkning og forskning på det. Ettersom bevilgende myndigheter ønsker å prioritere også den biten. Og hvilke kjennetegn type i landskapet, arter og landskapsmessige forhold, hva er det man bør se etter for å oppdage om det har ligget en gammel myr under for eksempel i en grudd skog? Da vil jeg gå på høydekart, som vi så et sånt laserkart. Så hvis det er ganske flatt område, så kan det selvfølgelig være en sandmo, men det ser vi antageligvis.
Og måten, nei, det å stikke da, grave eller stikke noe, du kan bare stikke en sonde eller en tynn, tynn pinne ned, og hvis du da kan drive den enkelt nedover i flere meter, da vet du at da det som regel myr under deg og torv under deg. Du skal ikke grave langt ned i lyngen for å finne torva på de myrene som har måttet kommet så langt i suksesjonsfasen, da, at det furuskog oppå dem. Bra. Og hva det en kommune eller andre, hvis man vil gjøre dette type arbeidet, hvor begynner man? Det et spørsmål. Hva er første steg? Ja, det et godt spørsmål. Nei, det å begynne å se på sånn foredrag som det her, da. Få en idé om hva det handler om. Og begynne å se på kart, kanskje. Hvor har vi myr, og hvor har vi drenert myr? Det veldig dårlig kartlagt i Norge, det ikke til å legge skjul på. Veldig mye av myra vi har ikke kartlagt, veldig mye av de, særlig det jeg beskriver da, som torvmark under skog, det i hvert fall ikke kartlagt som myr, men som fastmark. Men det lett å kjenne igjen ettersom du går ute og får litt føling med det. Ellers vil jeg anbefale, hvis man virkelig skal lære seg det her, så må man nesten bli med på prosjekter, ta kontakt og bli med ut og lære å se. Eller reise ut av landet, det som vi har gjort en god del av. Ja. Da har jeg lyst til å stille et spørsmål, for du viste jo hvor lang veien er å gå. Vi er liksom ikke halvveis engang etter 300 år, og da lever jo ingen av oss. Så jeg får jo et inntrykk av at du synes det går litt tregt i Norge, og så er det jo i statsbudsjettet er det jo et forslag om en tilskuddsordning for restaurering nå. Har du noen tanker rundt hva skal til for at vi får til mer fortgang i Norge også? Det grepet de tar i Skottland nå er jo fornuftig. De lager seg jo en rigg med antageligvis en sentral organisasjon med dyktige fagfolk. Jeg vet de har hentet en fagfolk fra blant annet England og bygger seg opp folk med mye erfaring. Og de er ikke så veldig mange, altså. Og så lærer man opp. Og det her er jo altså med et annet fag, altså du må lære det ved en del praksis, og da tar det litt tid. Så jeg tenker at man må komme i gang med å lære opp og bygge opp på en måte kunnskap om det. Det er ikke rakettforskning, men det er heller ikke noe man kan ta for lett på. Da. Det er ganske mange hensyn som skal tas, og hvert eneste restaureringsobjekt er litt forskjellig. Så det har jeg blitt spurt om å lage sånn oppskrift, lage en håndbok, sånn gjør vi det. Det vet ikke hvordan man skal få til. Nei, det er jo også greit å ha med i tankene. Men da er det også et spørsmål som er kanskje relatert til det, som går på ansvar. Hvem som har ansvar for grøfting og grøftevedlikehold i Norge? Det kan jo være påvirker noe også. Hva er vedlikehold av grøftene? Ja, blant annet. Og ja, vedlikehold, men også bare står det ansvar for grøfting. Så kanskje nå skal vi jo ikke ha så mye grøfting, kanskje. Men hvem er liksom de aktørene man bør store aktørene her, den store sektoren som driver med det her, det jo jord- og skogbruk. Og det jo ikke lov å nygrøfte myr for å dyrke skog i Norge, men som vi ser, så det stort sett gjort. Så, og det lov å vedlikeholde de grøftene som dere så på kartene. Alt det der kan man vedlikeholde, og det vil si å grave dem kanskje en meter dypere til da, i praksis. Hogge skog som har kommet der og grave en meter til ned. Og det i hvert fall klimamessig og økosystem. Hvis man tenker på økosystemtjenesten, så tenker jeg at det ikke en god politikk. Hvis man tenker på det de kaller substitutteffekten, altså at man får trevirke som skal erstatte da betong, jern eller hva som helst annet i byggeindustrien, så ja, ok, men det vel egentlig ikke noe stor mangel på trevirke her i det, sånn at vi nødt til å dyrke opp også disse myrene. Så jeg tenker at man må altså prøve å se litt mer helhetlig på det. Og så jo selvfølgelig grøfter i jordbruket, dyrking av myrer, det jo det absolutt verste vi kan gjøre klimamessig.
Og det har jo på en måte kommet et slags forbud på, som jeg er veldig i tvil om hva som funker. Og jeg har i hvert fall sett mye grøfta jorder, altså, og også nygrøfting, relativt fersk grøfting, hvor man skal da i stor grad dyrke gress mange plasser. Og da må man se litt sånn helhetlig på klimakostnadene rundt det, tenker jeg. Men det er mer enn nok av ukontroversielle myrer, altså som jeg viste fra i skogbruk og sånn, som vi kan begynne med. Så trenger man ikke å ta tak i de her vanskelige og mer politiske greiene, som for eksempel myrer som dyrkes. Men det bør adresseres etter hvert, da. Det er ikke... Det, jeg kan ikke forstå at det er en fornuftig klimapolitikk å holde på med det. Nei, det er masse spørsmål da. Jeg tror ikke vi rekker over alle, men apropos siden vi snakker om skog og trær og trestammer, så det er et spørsmål, kan man bruke trestammer ned i grøftene som del av tetningsmaterialet? Ja. Det er et spørsmål. Svaret er nei. Svaret er nei. Det var svaret. Det har vi prøvd. Anbefales ikke. Nei. Og så er det spørsmål om vi har gode utførende fagmiljøer i Norge. Vi trenger jo det hvis vi skal gå raskere. Noen få firmaer som har jobbet seg opp og spesialisert seg på det. Og vi er veldig avhengige av de som faktisk sitter i gravmaskinen og graver. Det gjør jo ikke jeg. At de som vi har, altså Miljødirektoratet, har jo hatt kurs for de. Og det tror jeg de kommer til å fortsette å ha. Men det er jo bare for en liten gruppe som på en måte har kvalifisert seg inn i en sånn rammekontrakt. Så for å på en måte oppskalere arbeidet, så må man nok gjennomføre på en måte opplæring på en annen skala, og kanskje knytte seg inn mot for eksempel videregående opplæring eller noe sånt da. Så bra. Fortsatt masse å snakke om, mange spørsmål i chatten. En del av det har vi tatt, men hvis du har mulighet på, Martin, så kan du gjerne gå inn og se i chatten og se om det er noen av de du kan svare ut der. For vi liker å holde tida, så jeg tror at vi skal runde av der. Vi skal veldig kort før vi slutter av for i dag informere kort om neste gang. Jeg synes du har mulighet til å bare dele skjermen igjen på Martin, så skal jeg... Skal vi se. Litt sekund. Vi har en zone igjen før vi tar julefri, og det er 14. desember. Da får vi besøk fra Sverige denne gang, det har vi ikke hatt før, så da vi får... nordisk vri på dette. Da skal vi høre om hvordan VEA Syd jobber i Malmø-regionen med å involvere innbyggere og andre i å håndtere overvann i byen gjennom blant annet da, blågrønne løsninger. Så da håper jeg at vi ses da. Og med det så vil jeg si tusen takk til Paul Martin Eid for et veldig fint foredrag, og takk til alle dere som har deltatt, og alle gode spørsmål i chatten. Og så håper jeg som sagt vi ses neste gang. Så med det, takk for denne gang.